Det vi så i vår studie var at tilgangen på bøker i familiene faktisk var med på å forklare veldig mye av den sammenhengen mellom sosioøkonomisk bakgrunn og barnas språkutvikling, både på morsmålet og på norsk. Barn lærer aller mest og best i samspill med andre barn, og ikke gjennom det å sitte sammen med en voksen og terpe på ord. Det støtter jeg.